Da er det en stor glede å ønske dere velkommen tilbake til temaet som vi holder på med akkurat nå, nemlig Jesus kommer tilbake. Og i dag så er det del 2 av 2 deler om det temaet. Utgangspunktet vårt har vært skriftstedet i Apostlenes gjerninger kapittel 1, som forteller om Jesu himmelfart. Og der er det 2 engler som sier til disiplene etter at Jesus har dratt opp: «Denne Jesus som ble tatt bort fra dere opp til himmelen, han skal komme igjen på samme måte som dere har sett ham fare opp til himmelen.» Jesus kommer tilbake. Det er et budskap både om håp og forventning som vi er glad for å kunne dele sammen. Det vi også snakket litt om sist, det er at Jesus kommer tilbake både som brudgom og som konge. Og vi snakket da sist om at Jesus kommer tilbake som brudgom. Og jeg har lyst aller først til å gjenta noe som jeg tror kanskje var det aller viktigste jeg sa sist søndag, nemlig: hele hensikten med skapelsen og Guds frelsesplan er at vi skal få være i hans nærhet og bli elsket av ham i all evighet. Jeg tror nesten jeg har lyst til å si det en gang til. Hele hensikten med skapelsen og Guds frelsesplan er at vi skal få være i hans nærhet og bli elsket av ham i all evighet. Jesus har dratt til himmelen for å gjøre i stand et sted for oss, og han lengter etter å hente oss slik at vi kan være sammen som brud og brudgom. Og nattverden er faktisk også noe vi feirer for å minnes det at en dag så skal vi feire bryllup sammen. Det er fantastisk. Og la meg spørre med en gang, lengter du etter å være sammen med Jesus? Han lengter nemlig etter å være sammen med oss. Og så er det altså sånn at grunnen til at vi snakker om dette, at Jesus kommer tilbake som i 2 etapper, eller som 2 begivenheter, så er det fordi Bibelen beskriver disse 2 begivenhetene på veldig forskjellig måte. Den første, som vi snakket om forrige gang, det er at han kommer som en tyv om natten, som en brudgom som kommer plutselig. Og i dag skal vi altså snakke om at han kommer med stor makt og herlighet. Han kommer tilbake som konge. En konge som alle skal se. Og la oss begynne sammen i Matteusevangeliet, kapittel 24, vers 30, hvor det står: «Da skal menneskesønnens tegn vise seg på himmelen. Da skal alle folkeslag på jorden bryte ut i klagerop, og de skal se menneskesønnen komme på himmelens skyer med stor makt og herlighet.» Så det første jeg har lyst til å si litt mer om i dag, det er at Jesus Kristus faktisk er en mektig konge. Du er kanskje vant til å tenke på Jesus først og fremst som frelser og en ydmyk tjener, og det er han. Men Bibelen beskriver ham også som kongenes konge og herrenes herre. Så kanskje vi sammen kan utvide gudsbildet vårt litt også i dag. Det er mange fantastiske beskrivelser faktisk av hvem Jesus er. Bibelen sier at han er fra evighet av, før alt det skapte. At alt er skapt ved ham og til ham, både den usynlige og den synlige verden. Og selv så sier han, like før han drar opp til himmelen: «Jeg har fått all makt i himmelen og på jorden.» Og Hebreerbrevet beskriver han slik: «Han er utstrålingen av Guds herlighet og bildet av hans vesen, og han bærer alt ved sitt mektige ord.» Jesus er en stor Gud, og han er en mektig konge ved siden av det at han er vår frelser. Og akkurat fordi at han var villig til å bli en tjener og dø for vår skyld, så har Gud også høyt opphøyet han. Filipperbrevet kapittel 2 sier: «Derfor har Gud høyt opphøyet ham
og gitt ham navnet over alle navn, for at hvert kne skal bøye seg i Jesu navn, i himmelen, på jorden og under jorden, og hver tunge bekjenne at Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære. Så Jesus skal komme tilbake til jorden for å regjere som konge. Denne gangen så er det ingen som skal spytte på ham eller korsfeste ham. Nei, hvert kne må faktisk bøye seg og anerkjenne han som konge og som herre. Og vi må ta med noen kjente vers også fra Johannes' åpenbaring, som skildrer denne scenen når Jesus kommer tilbake i herlighet. Åpenbaringen 19, og fra vers 11. Og jeg så himmelen åpen og se en hvit hest. Han som satt på den heter trofast og sannferdig, for han dømmer og kjemper rettferdig. Øynene hans er som flammende ild. På hodet har han mange kroner, og han bærer en innskrift med et navn som ingen kjenner, bare han selv. Han er kledd i en kappe dyppet i blod, og hans navn er Guds ord. Himmelens hærskarer, kledd i hvitt og rent lin, følger ham på hvite hester. Det tror jeg faktisk er bruden, eller de som tror på han. Ut av munnen hans går et skarpt sverd, men det skal han slå folkene. Han skal styre dem med jernstav og tråkke vinpressen fylt av vredesvin, av Guds den allmektiges harme. Og han har et navn skrevet på kappen over hoften, kongenes konge og herrenes herre. Jesus kommer tilbake som konge. Og så bruker Bibelen også et annet uttrykk på denne begivenheten, og for så vidt det som foregår i nærheten eller i tilknytning til den, og det er Herrens dag. Og jeg liker å tenke på det uttrykket Herrens dag som dagen når Gud griper inn. Både til dom og til frelse, faktisk. Og det er jo mange i dag som spør seg, hvorfor griper ikke Gud inn? Hvorfor stanser ikke Gud ondskapen og all uretten i verden? Og Bibelen gir flere svar på det. Dels at Gud har gitt menneskene ansvaret for jorda for en bestemt tid. Og dels at Gud allerede har grepet inn ved å sende Jesus første gang. Gjennom Jesus så er det mulig faktisk å ta imot hans kraft og hans kjærlighet, sånn at du og jeg kan være med og gjøre denne verden til et bedre sted å leve. Vi kan spre hans liv, hans kjærlighet til mennesker rundt oss. Men så er det også et poeng faktisk at Gud venter tålmodig på at så mange som mulig ønsker å ta imot hans tilbud om frelse og det å bli hans brud. Du skjønner, Jesus han vil hente en brud som ønsker å være sammen med han. Det er på en måte litt dumt, er det ikke det, med sånn tvangsekteskap, om Gud skulle tvinge oss til å være sammen med han i all evighet. Nei, han lar oss velge, og vi har en mulighet til å si ja til han. Vi har fått fri vilje, og vi kan velge å tro på evangeliet og ta imot hans tilbud. Men så kommer det altså en dag, og Bibelen kaller den for Herrens dag, når menneskenes tid er ute. Og da bør vi også, tror jeg, ha kommet til et punkt hvor alle ser også det kaoset vi har skapt her i verden, med vår egoisme, med vår grådighet og med vår hardhet. Og alle de som tenkte at alt ville bli så mye bedre hvis vi vendte Gud ryggen, hvis vi på en måte velger vår egen vei, velger vår egen måte å gjøre ting på. Og så er det kanskje, vil det vise seg, akkurat det som gjør at verden har gått sånn av hengslene. Det at vi ikke lenger har Guds kjærlighet og Guds drivkraft i våre liv. Og da er Bibelen tydelig på at Gud vil dømme ondskapen en dag.
Han vil binde og uskadeliggjøre djevelen. Og så vil han opprette sitt rike med fred, med glede, med rettferdighet. Og der skal Jesus være konge og regjere i 1000 år. Og la meg forsikre deg om, i det riket så vil det verken være sult, eller fattigdom, urettferdighet, rasisme, eller noe annet som vi kjenner på er et sånt problem i verden i dag. På Herrens dag, når Gud griper inn. Og la meg si litt mer da om dette riket. For Jesus han beskrives også i Bibelen som fredsfyrsten. Og det er et veldig kjent vers i Jesaja kapittel 9, eller noen kjente vers der faktisk, som vi må ta med oss. Og der står det fra vers 6 og vers 7. For et barn er oss født, en sønn er oss gitt, herreveldet er lagt på hans skulder. Han har fått navnet Underfull rådgiver, Veldig Gud, Evig far, fredsfyrste. Jesus skal altså være en fredens konge. Og så står det, så skal herreveldet være stort, og freden uten ende over Davids trone og hans kongerike. Han skal gjøre det fast og holde det oppe ved rett og rettferdighet fra nå og for alltid. Særlig første del av dette verset leser vi gjerne i forbindelse med jul. Ikke sant? Et barn er oss født, en sønn er oss gitt. Og vi gleder oss over Jesusbarnet som ble født i krybben og kom til verden første gang. Men så ser dere av det vi leser videre her, at han forblir ikke det lille barnet. Han skal komme tilbake som fredsfyrste, som konge. Ja, han skal faktisk innta igjen Davids trone. Og Bibelen forteller, regjere ut fra Jerusalem. Derfor er også alt som skjer i Israel, og det at jødene har vendt tilbake til landet sitt, et stort tegn også på det at vi nærmer oss det at Jesus kommer tilbake. Det jeg også synes er fantastisk å tenke på, det er at alle profetiene i Det gamle testamentet som taler om at Jesus kommer tilbake, de skal faktisk gå i oppfyllelse. Og de vil gå i oppfyllelse like bokstavelig som profetiene om Jesu første komme gjorde det. Det var forutsagt av mange profeter i Det gamle testamentet at denne frelserkongen skulle komme. Men problemet var at mange jøder på den tiden, de forsto ikke dette når Jesus kom med et åndelig og usynlig rike. De ventet på dette fredsrike som jeg snakker om nå. Og det Bibelen da sier er at det kommer også. Det er det som kommer nå. Jesus kom første gang for å invitere oss inn i hans åndelige rike, altså til å bli hans brud. Men så skal han komme tilbake igjen for å opprette sitt rike en dag. Det skal bli en bokstavelig oppfyllelse av profetiene, akkurat slik det ble ved Jesu første komme. Og Peter han sier litt om dette i Apostelgjerningene kapittel 3, når han forkynner om hvordan Jesus var kommet første gang, og forklarte begivenhetene rundt det, og hvordan han er død for våre synder. Og så sier han, da skal det komme tider med lindring fra Herren, og han skal sende den Messias som er bestemt for dere, Jesus. Han må være i himmelen til tiden kommer, da alt det blir gjenopprettet, som Gud har talt om fra eldgamle dager ved sine hellige profeters munn. Og vi skjønner at Peter snakker ikke her om Jesu første komme. For Jesus hadde jo akkurat dratt opp til himmelen. Så derfor forklarer han det at nå må Jesus være i himmelen til den tiden kommer, da han skal komme tilbake og gjenopprette alle de tingene som profetene har talt om
i Bibelen. Det er det, mine venner, som vi venter på nå. Og det er noen fantastiske profetier. Nå har vi ikke så god tid, eller så mange de flere deler, vi skal avslutte denne serien i dag. Så jeg kan bare nevne liksom stikkordsvis for deg noen av de tingene som profetene snakker om for dette riket. Men stikkordet er det vi leste akkurat her, at alle ting skal gjenopprettes. Noe av det som gjenopprettes er for eksempel skaperverket. Bibelen forteller videre her i kapittel 11 for eksempel i Jesaja, at løven og lammet de skal beite sammen. Babyen og hoggormen de skal kunne leke. Det skal være fred og harmoni i skaperverket. Klimakrisen som vi opplever nå, og som vi ikke vet helt hvordan vi skal løse, alt det vil bli gjenopprettet, og det vil bli perfekt. Vi leste om han vil gjenopprette riket for Israel. Den planen som han har hatt fra evighet av skal gå i oppfyllelse også med det folket. Og ikke minst dette som jeg har vært innom et par ganger, det skal være fred, og det skal være rettferdighet. Ingen urett, ingen undertrykking, ikke noe sånt mer. Og Jesaja 9, var det jeg mente i stad, men det er i vers 10 og 11 så står det: ingen skal skade eller ødelegge noe på mitt hellige fjell, for landet er fylt av kjennskap til Herren, slik vannet dekker havbunnen. Den dagen skal Isais rotskudd, det er altså Jesus, stå som et banner for folkene. Folkeslagene skal søke ham, og hans bolig skal være herlig. Så, Jesus kommer tilbake som konge, fordi han er en fantastisk person. Han er både Gud, han er fredsfyrste, han er frelser, og han er konge. Og så dette som vi snakker om med Herrens dag, det betyr at det kommer en tid hvor Gud vil gripe inn og endre historien og utviklingens gang, sånn som vi ser det nå. Og så er det altså et fredsrike som Jesus vil opprette, hvor alt blir gjenopprettet. Og da er vi litt tilbake der hvor vi begynte forrige søndag. Jesus kommer tilbake først for å hente sin brud, deretter for å regjere som konge. Begge deler taler om både håp og frelse. Men Jesus vil også dømme verden, djevelen og menneskene for deres ondskap, først når han oppretter sitt rike, som vi har snakket om nå, og deretter en gang innenfor Guds trone, når Gud skaper en ny himmel og en ny jord, før han gjør det. Det er nemlig sånn at vi alle skal stå til regnskap en gang for livene våre. Men, så jeg gjerne får avslutte også med dette. Da Jesus kom første gangen, så gjorde han det for å ta på seg både straffen og dommen for oss, sånn at vi kunne få evig liv. Og de veldig kjente versene i Johannes 3, fra vers 16. La oss lese det sammen, for det oppsummerer på mange måter alt det vi har snakket om. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Og hør, den som tror på ham, blir ikke dømt. De gode nyhetene er at Jesus allerede har gjort opp regnskap for våre liv, sånn at vi kan få være sammen med han, på tross av vår tilkortkommenhet og våre synder. Og så, når Gud skaper en ny himmel og en ny jord, så oppfylles virkelig dette,
om at vi skal få lov å være sammen med Gud for all evighet. Og jeg har lyst til å avslutte med versene fra Johannes' åpenbaring, kapittel 21. Det er det nest siste kapittelet i Bibelen, som gir en sånn fantastisk beskrivelse, synes jeg, av hvordan det blir når Gud igjen skal bo sammen med menneskene, sånn som i paradis, sånn som i begynnelsen av Bibelen. Da er ringen sluttet, da er hensikten fullført. Hør hva Bibelen sier. Se, Guds bolig er hos menneskene. Han skal bo hos dem, og de skal være hans folk. Og Gud selv skal være hos dem. Han skal være deres Gud. Han skal tørke bort hver tåre fra deres øyne, og døden skal ikke være mer, heller ikke sorg eller skrik eller smerte, for det som en gang var, er borte. Jeg har delt disse to søndagene at Jesus kommer tilbake som brudgom og som konge. Og det taler om at dels at han ønsker virkelig å være sammen med oss, at vi skal få være en evighet hos han. Han kommer for å hente oss til seg. Så kommer han tilbake som konge for å opprette sitt rike, for å gjenopprette rettferdighet og fred, og sette alt i rett stand igjen i denne verden. Og begge deler er for meg et budskap om håp. Begge deler taler til meg om en framtid sammen med Jesus, som jeg håper at du også kjenner at det ønsker jeg å strekke meg etter. Og som vi sa sist også, det er ikke vanskelig å si ja til Jesus, til hans invitasjon. Det er faktisk bare å åpne hjertet sitt og si, Jesus, jeg vil være sammen med deg. Skal vi be sammen? Jesus, jeg takker deg for at du har framtid og håp for oss. Takk også for at du har gjort alt ferdig, for at vi både kan være med deg til bryllup, og at vi kan få være med deg i ditt rike, hvor det er fred og rettferdighet. Takk også for din plan om en dag å skape en ny himmel og en ny jord, hvor aldri vi vil møte mer ondskap og problemer. Jesus, jeg har bare lyst til å takke for din kjærlighet. Og jeg ber at hver enkelt som ser på nå, også kan få lov å kjenne ditt nærvær og din kjærlighet ved å bare si, her er jeg, Jesus. Vil du komme inn i mitt liv, inn i min verden? Jeg ønsker å tro på deg. Takk at du er en sånn fantastisk Gud, at vi får lov å kjenne deg, og at vi kan se fram til at du kommer tilbake. Amen.